Dagens skåpere kvartett består av fjerdommer Magne Hammerfese fra Reinsvoll-Gjert, assistentdommer Kim Min-Min-Gun fra Havsøy-Gjert, og Tom Kenneth Sandahl fra Odalsbruk-Lufkott. Dagens skåpere kvartett består av Alexander Ekkervall fra Kråkrøy-Gjert. Ålesund starter med følge nærme nummer 13, Mikael Landsing, nummer 4, Jonas Grønner, nummer 7, Eriksson Spinola Lima, nummer 33, Simon Raffa, nummer 38, Nikolai Søysøt Hopland, nummer 6, Erlend Segberg, nummer 11, Simon Bokal Moli, nummer 14, Torbjørn Kalvåg, nummer 15, Kristoffer Ørmark Bakken, nummer 19, Isak Ubygg Mete, nummer 22, Sigurd Høgsund Høgger, og nummer 22, Ålesund er klar.